Ja, okay. Da rekorder meg, kan du si det alltid, beklager. På Eide Maria Michaelsen, 11. september 2006. Ja, det som hun nevnte var at hun stod hverken registrert i telefonregisteret hos oss, og så når hun sjekket på posten sitt adresseregister, så stod det heller ikke noe adresse registrert på henne. Så jeg finner hverken telefonnummer eller adresse. Og det var på Vigelandsveien 590, 4821 Rykene. Ja, riktig. Så det betyr da, hvis den sender post til henne, så får hun ikke den posten man går da? Ja, altså hvis hun bor der, så vil hun jo få den posten. Men ja. Hvis hun ikke bor der, så vil jo den bli returnert da. Ja, for den, når ikke hun er registrert der, er hun så boadresse. Ja, nei, altså det kan jo hende hun bor der, men hvis det er slik at hun har hemmelig nummer eller adresse, så vil det ikke jeg kunne se om hun er registrert der på denne adressen. Men når du sjekker, så har hun både hemmelig adresse og nummer? Ja, jeg ser ikke om hun har hemmelig nummer eller adresse. Det eneste jeg ser er at det ikke er registrert, hverken adresse eller telefonnummer på henne da. Ja, men det er veldig viktig du sa, at ikke det er registrert adresse og telefonnummer på, akkurat som ikke eksisterer egentlig. Men det går ikke an.